Dette er første livbåten i verden som har elektrisk framdrift. Dette er framtidens livbåt. Vi har erstattet dieselmotoren med elektromotor og har en veldig vedlikeholdsvennlig løsning. The use of batteries and electric propulsion of this lifeboat is really a step forward. It means that you can remotely check the condition of the batteries, which make it very safe before you enter the platform. You know already that your life-saving is in optimum condition. Vi har fått vært med i alle prosesser og utviklet sammen med Veroff og prosjektet og fått lure og bra løsninger både for vedlikehold og for drift av båten. Det føles veldig bra å stå her i dag foran et nytt og bra produkt som jeg har vært med å utvikle. Livbåten her har mange fordeler. Vi har ingen støy inne i båten, og det er ikke noe dieselduft. Når vi tar i bruk ny teknologi, eller bruker kjent teknologi på en ny måte, sånn som her, så må vi gjennom et teknologikvalifiseringsløp som vi har gjort. Vi har gjort mye testing på komponentnivå, blant annet på batteriene og på en god del av de elektriske komponentene som er i båten. Så det er gjort shaker-tester og tester i forhold til innfestning. Så dette er på en måte de siste testene for å verifisere at de faktisk tåler det de skal tåle. De tåler et dropp fra 32 meter eller 26 meter som vi har testet i dag. Det har vært en fornøyelse, og jeg er stolt av leveransen. Vi har hatt en sammensveisa gjeng som har vært med på prosjektet. Vi har hatt en leverandør som har vært seriøs og flinke og veldig imøtekommende i utviklingen av det designet her.